De lovlydige, kristne og arbeidsomme er i ferd med å miste våre rettigheter til arbeidsskye, narkomane og vantro. Fy faen, jævla svin! Og kjeft da! Våre demokratiske rettigheter blir ikke lenger beskyttet. La oss ta tilbake det som er vårt. Det våre forfedre skapte. La oss ta det tilbake med våre egne hender. La oss statuere et eksempel. Det på tide. La oss si fra i dag. Tid! Hei! Slå tilbake. Tiden er inne. Faen, ta meg i helvete. Morgen er vær.